Vi er fulle av presenteres av Sendfinans, Obos, NT og Saglien Media. Følelseladet når jeg begynner å snakke om det, at man... Kanarifansen stolte står på Åråsen i alle år. Vi offrer det vi har for LSK. For vi vet både du og jeg at fugla nå skal reise seg, og sterkere enn før. Her kommer fugla. Vi er fugla. Vi er fugla. Vi er fugla. Vi er fugla. Hjertelig velkommen skal dere være til formiddagsmatiné her fra Jessheim stadion, hvor Ullensaker Kisa i sine vante gule og grønne drakter tar imot et Sogndal-lag som fortsatt jakter direkte opprykk, selv om det kan bli vanskelig i og med at de må vinne sine to kamper og Lillestrøm taper mot Grorud til helgen. Det er veldig strengt at ingen som har vært i nærheten heller av å score noen mål. Vi er egentlig ganske gode. Vi følger med og tar Kisa et poeng, så er jo det bra for oss. Men vi kommer til å spille mot Grorud bra mot Grorud, så det er ikke noe sted som Kisa ikke tar poeng. Inn i feltet. Sundli er høyest. Ikke på høyt nok. Ødemarksbakken. Slått inn, det greier han. Fanges ut, og så er det en kjempeskåring av godeste Christian Aas. Ja, det der var et drømmetreff av 33-åringen. Det var en posisjon her i sted. Fart. Så smelter det fra Ødemarksbakken, og her da, kjempesjanse for Sundli, som setter det i nota, og ingen offside-flagg er hevet. Det er det! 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 Det er
Hei, jeg synes. Fjellig. Fikk jeg gåsut. Det stort. Jævlig stolt av denne gruppa her, sammen med både trener og støtteapparat. Det helt fantastisk. Jeg vet ikke hva jeg skal si, det en helt syk følelse. Og man ser hvor mye det betyr for gutta, og nei, jeg bare så lykkelig nå. Jeg var langt nede når vi rykket ned i fjor. Det var tøft. Men vi reiser opp som gruppe, det kommer inn et par nye spillere, og de hever laget og kommer inn med en ny giv. Ja, nei, i dag er vi bare alle veldig stolte av oss selv. At vi endelig har greid det. Vi hadde jo på forhånd egentlig tenkt å være ganske rolig, i og med at vi var fortsatt litt småirritert over at vi ikke klarte å gjøre jobben selv på søndag mot HamKam. Men så kommer vi her da, så ble vi enige med å ha kampen på i bakgrunnen, og tida begynner å gå da, så spiller Kisa en bra kamp og får først 1-0. Og så kommer 2-0, og da begynner det å bygge seg opp en bra stemning inni rommet der, og så, ja, så blåser kampen av, og da eksploderer det egentlig. Enorm glede selvfølgelig, for det var jo et tydelig fellesmål om at vi skulle prøve å gå opp igjen på første forsøk. Det var et sykt deilig følelse å endelig vite at man har rykket opp på første forsøk. Helt siden nedrykk ble et faktum for ett år siden nå, har vi bare hatt ett fokus, og det er å få den klubben her opp, og da er det bare utrolig deilig å ha nådd det målet, og det er det eneste alle har tenkt om. Og sånn sett så er jeg veldig stolt av gruppa for hvor lojale vi har vært overfor den oppgaven, og da ser du også hvor mye det betyr. Vi var litt i søla der. Jeg tror mange av oss begynte å tenke at shit, har vi klart å rote bort det som ikke skulle skje. Har vi klart å kødde ut det her? Det er marginer hele veien, men vi har nå over langen klart å få marginene oftest mulig over på vår side. Sånn at vi er blant de to beste som tilsvarer opprykk, og det blir jo veldig forløsende da det slår inn, sånn som det var på mandag. Og det var mye glede utover kvelden her da, og kunne begynne å se inn i fremtiden. Sjuke scener etter hvert her da, altså. For den jubelen og den gleden som folk viste her, det var litt rørende sånn. To be honest, I think it has been very, very long and difficult season. Especially in the beginning, we didn't start off so well. I think we also felt that we had a lot of pressure, of course. But yeah, then we just started to get wins again, and we got the confidence back. And yeah, and now when I look back at it, I think it's been a successful season. En periode der hvor vi sleit med å vinne fotballkamper. Og ja, det preget oss ganske lenge, egentlig. Selv om vi
selv om vi etter hvert også begynte å vinne her litt, så kan vi jo nesten ikke si at det snudde bare med det. Vi måtte jobbe knallhardt for å bli enda bedre når vi skulle spille kamper. Sesongen har vært veldig, veldig tøff for oss, men at det endet var veldig god. Og vi finner så god. Jeg vet ikke hvor mange kamper det var vi ikke tappte, eller, men det var vel en 10-15 kamper eller noe, og sen har vi avsluttet bra, og sen har vi klart å rykke opp. Og det var målet hele sesongen, så det er jeg veldig fornøyd med. It's been great to be part of the team and being in such a big role throughout the season. So yeah, I'm just looking forward to play Eliteserien next year as well and develop my game. Fikk jo ikke spille så mye i starten, men så har man jo, jeg har jo jobbet hardt gjennom hele sesongen, og ja, det har jo vist seg å være verdt det da. Jeg føler at jeg har tatt de sjansene jeg fikk, og ja, stått på gjennom hele sesongen. Det er deilig å se hvor mye det betyr for enkeltspilleren her ute, så utrolig ålreit følelse å føle at du har vært en del av det. En stor gruppe hvor mange har bidratt i løpet av en sesong. Og det å kunne få til det her sammen, det er stort. Du ser selv de spillerne som ikke har vært på banen i år, de var jo helt fra seg etter det opprykket. Så det er klart det er noe spesielt. Jeg tror alle som er i den byen her merker hvor mye fotball betyr og hvor viktig det er å ha et lag i toppen. Og vi har jobbet for det, og vi får fortjent til det. Det så vi. Mandag så hadde jeg eksamen, så jeg fikk ikke følge med på kampen mellom Skisa og Sogndal. Så jeg visste at den gikk klokka ett, så det første jeg gjorde var å sjekke telefonen da jeg var ferdig med eksamen. Så nei, det var en god opplevelse å bare se at yes, nå har vi rykket opp igjen, liksom. Vi satt jo på kontoret til han, en læreren på skolen, og så på Ullskisa mot Sogndal, og når det nærmet seg, når vi så 1-0 og 2-0, så kom det jubel begge gangene, og når det da nærmet seg 90. minutt, så jeg at dere VG Live tok opp og hadde stream fra reaksjonen dem, så da ville jeg både få meg sluttminuttene på Ullskisa og i tillegg reaksjonen til gutta, sånn at jeg kunne ha litt av samme reaksjon. Og du så på følelsene til gjengen her etter at man hadde klart at det var ikke bare lettelse, det var masse glede. Og det er derfor vi holder på med dette her, og forhåpentligvis så var det mange supporter rundt der som følte på den samme gleden. Og det må man aldri glemme, at vi holder med et lag, og vi spiller på et lag, og vi trener et lag fordi vi har lyst til å oppleve noe sammen. Noe positivt sammen, det er det vi jobber mot hele veien, og det var en sånn kveld som man kommer til å huske så lenge man lever. Dagen etter opprykket er klart, signerer Arnos Marason en toårskontrakt med islandske Valur. Islendingen, som har vært skadeplaget i 2 år og ikke spilt fotball i 2020, vender dermed hjem igjen etter 17 år lang utenlandskarriere. Spennende prosjekt på gang som jeg gleder meg til å være en del av. Det har vært, som jeg snakket om tidligere, det har vært en tuff sesong for meg. Jeg er på vei tilbake nå, gleder meg til å bare starte forfra igjen, begynne på nytt og jobbe meg opp igjen. Det blir, ja, det er jo litt følelseladet når jeg begynner å snakke om det, at man... Angrepsspilleren, som var en viktig brikke for at LSK holdt eliteserieplassen i 2018, blir emosjonell over reisen. Og at han ikke får avslutte med noen siste minutter på Åråsen. Nei, det er klart når du har vært utenlands i 17 år og at det begynner å nærme seg sluttet på... Reisen liksom, det er tufft, det er fine minnen.
Det hadde vært stort å kunne avslutte det her med en kamp, siste kamper, men dessverre ble det ikke så. Men nei, jeg er utrolig stolt over karrieren utomlands og takksam for disse årene her i klubben. Nei, jeg er utrolig takksam for støtten i denne klubben har gitt meg gjennom en tøff tid. Det betyder utrolig mye. Gleder meg til å komme tilbake på Åråsen i fremtiden. Som supporter. Det blir veldig spennende å følge neste år. Det finnes bra potensial i dette laget. Får vi til et par forsterkninger, så kan det bli enda bedre. Så all lykke til. Takk for meg. Dagen før kampen mot Grorud forteller Alexander Melgalvis og Simen Raffen til VG at de heller ikke blir med videre. Bekkduoen har vært i LSK siden 2017 og vært med på både cupgull, opprykk, nedrykk og Europa. De har begge to vært flotte ambassadører for LSK, både på og utenfor banen. Det er veldig vemodig og selvfølgelig også litt trist, og at det er slutt for meg i klubben her. Det har vært fire fine år, mine fire artigste år som fotballspiller, og få vært med i en så stor klubb som Lillestrøm, så det er selvfølgelig med tungt hjerte det, og skal finne på noe nytt fra 2021, så får tiden vise hva det blir. Men uansett, at jeg nå får runda 100 kamper mot Grorud i siste matchen, 100 seriekamper, så det er jeg også veldig stolt av. Så jeg drar herfra med hodet hevet at vi klarte å komme oss opp at etter den begredelige avslutningen på 2019-sesongen. Først og fremst er det veldig, veldig vemodig. Det har vært plassen jeg har vært på så å si hver dag i fire år nå. Og jeg har fått veldig mange gode kamerater som jeg kommer til å ha med meg resten av livet. Jeg har fått minner som jeg kommer til å ta med meg i graven, som jeg aldri håper jeg kommer til å glemme. Og så det er ikke noe tvil om at Lillestrøm har betydd utrolig mye for meg. Og jeg har alltid vært Fredrikstad-gutt, og det kommer jeg alltid til å være, men Lillestrøm har absolutt fått en plass i hjertet mitt. Eksentriske Marius Amundsen åpner opp om fremtiden, og velger etter all sannsynlighet å legge skoene på hylla. Det er ikke umulig det, altså. Det er mange ting som man må tenke på her i verden, og som lokalspiller så har du jo mange problemstillinger som kanskje ikke vanlige spillere har da. Jeg har jo sagt til mange at for meg er det enten Lillestrøm eller ingenting. Og Lillestrøm har jo vært fint, men hva skal jeg si, det må ta slutt en gang det også. Vi er Fugla presenteres av Senfinans, Obos, NT og Saglien Media. LSK har dermed, uvant nok, ingenting å spille for i den siste serierunden når Grorud kom på besøk. Midtveis i kampen fyres det opp raketter og bluss rundt stadion for å hedre den sportslige gjengen som har tatt LSK opp igjen til Eliteserien. Yeah!
Etter kampen kommer rundt 200 ivrige Kanarifans tilbake til feltet for første gang i løpet av sesongen for å feire opprykket med spillerne. Okay.
finnes bare én, va? Ja! Er vi klare? Så jævla fint minne, den der matchen, den dagen. Kjør vi. Jeg starter, dere tar over. Ja. Oro ni daira. Du ser så jævla bitter ut. Du får bak i hodet. Oro ni daira. Du ser så jævla bitter ut. Hva er det da, Geilef? Så synger